Velkommen. Vi skal i denne filmen se på hvordan vi kan gjøre om fra datatypen string til datatypen number. Det brukes veldig ofte når vi henter inn et tall fra en tekstboks, og da vil det være på tekstformat eller ha datatypen string. Men hvis vi da skal jobbe med det, for eksempel legge sammen to tall, så vil det være problematisk. Men da kan vi da gjøre om fra en tekst til et tall. Vi oppretter en variabel som vi kaller for tall 1. Og det tall 1 tenker vi oss at det er et tall vi har hentet inn fra en tekstboks ute i et HTML-dokument. Og la oss si at brukeren har tastet inn tallet 3. Så henter vi inn et annet tall, tall 2, som vi henter fra en annen tekstboks. Og da kan vi tenke oss at brukeren har tastet inn tallet 5. Poenget er at siden disse er hentet inn fra tekstbokser, så kommer disse tallene som tekst. Jeg ønsker nå å legge disse sammen, så jeg lager en ny variabel som jeg kaller for sum. Og sum, den skal inneholde tall 1 plusset med tall 2. Og nå minner jeg om at disse her er på formatet tekst. Det betyr at datamaskinen ser på disse her som symbolet 3 og symbolet 5. Altså som en hvilken som helst annen bokstav. Så kan vi nå skrive ut summen, og se hva dette blir. Hvis jeg lagrer, åpner nettleseren og laster inn siden på nytt, så ser vi at når man legger sammen to tekstelementer, så tar den det første, 3, og så deretter det andre. Så den har tatt egentlig bare og satt ut symbolet, først symbolet 3 og så symbolet 5. Hvis vi skal fortelle datamaskinen at dette her er et tall, som vi ønsker å regne med, så gjør vi det ved å skrive number, og så ta en parentes rundt det variabelnavnet vi ønsker å gjøre om datatypen på. Så ved å skrive number rundt tall 1 og tall 2, på denne måten her sånn, så forteller jeg nå at tall 1, det er et tall, og tall 2, det er også et tall. Og hvis vi nå legger disse to sammen, så vet datamaskinen at alle datatypene er sånn, det er tall, og da skal vi behandle de som tall. Hvis jeg nå lagrer og laster inn siden på nytt, så ser vi at nå har den lagt sammen tallene, og vi får 8. Så det er en måte som er veldig mye brukt, å konvertere da fra en datatype til en annen.